I klinisk ferdighetssenter øver studentene på praktiske prosedyrer før de går ut i praksis. Sykepleien er basert på evidensbasert praksis, kunnskapsbasert praksis og teori. Det er et krav til helsepersonell at de er faglig oppdatert på teori. Som fremtidige helsearbeidere skal jo disse sykepleierne da basere sine handlinger på forskningsbasert kunnskap. Som et ledd i utdanningen så får jo studentene opplæring i hvordan de skal søke opp forskningsbasert kunnskap og hvordan de skal anvende dette her. Studentene må ofte gå til forskningsartikler for å finne svar. Om en bruker forskningsbasert kunnskap må en vise til kilder på riktig og presis måte. Biblioteket kan hjelpe til med dette. Når de skriver sin referanseliste, så må den samstemme med den forskningen som de da har brukt i det skriftlige dokumentet. Ved at de skriver en riktig referanseliste, så vil vi som lærere sensorer ha muligheten til å gå tilbake og finne den forskningen som de har brukt. Ved at vi gjør det, så kan vi se at de har anvendt og at de har forstått og tolket forskningen på en riktig måte.